Joakim drømmer en gang om å bli filmregissør og Luca kokk. Men også i dag lever tvillingene ut drømmen sin og er av verdens beste is i bølgesurfing. Ok, jeg skal begynne dette her nå. Sett rekk. Nå går det. Hvordan skal vi starte dette her, da? Skal vi se. Hva med å begynne med et bilde av to surferbrett? Sånn i strandene og sånn? Ja. Ja, med sjøen og greier. Nei, den litt lenger ut. Og så en av oss går og henter bretta si. Ja, så et par sekunder kommer den andre. Ja. Og vi kan gå langs kysten og padde ut, og da er vi i gang, kanskje? Da er vi i gang. Det er tilfeldig hvor vi blir født, og hvordan alt begynner. Like tilfeldig er det kanskje ikke hva vi velger å gjøre. Vi får aldri to dager som er samme, og det forandrer seg hver dag. Så det er alltid sånne nye følelser. Jeg hadde prøvd masse forskjellige sånn radical sport. Når jeg prøvde surfing, da var det er det som jeg fikk mest passion og ble mest giret på, da. Den ene er 5 minutter eldre enn den andre. Men lenge var det den største forskjellen. En tvilling som reiser rundt omkring om verden og surfer og har det gøy. Og mange ganger når han tenker på noe, da, så tenker jeg på det. Et sekund etterpå. Noen ganger kan det være en sang, eller hvis han har lyst til å gjøre noe. Og akkurat nå har de tenkt å leve på nøyaktig samme måte. De har nylig blitt seniorer, og 23 år gamle reiste tvillingene rundt i verden i et forsøk på å lykkes i surfing. Det er bare dette som gjelder, etter at de som 16-åringer valgte å slutte helt på skolen. Det er mange som sier det alle rundt oss også. Ah, du gjør det, og tenk deg, hva skal du gjøre når det slutter? Og du burde gå på skolen og hele veien. Og skal prøve å strekke det så mye vi kan. For det er beste livet, og det er det som vi elsker. Og det er det vi vil gjøre, bare leve av surfing, hvis det er mulig. Det er mange som jeg ser, som, i hvert fall i Portugal, som studerer sånn, og så de mister de året i livet sitt, som jeg synes at det er de som er mest verdt til å leve, på en måte. Men hvis det går ikke, selvfølgelig må vi gjøre noe annet. Vi kan ikke presse, og hvis det fungerer ikke, så vi tar det sånn litt. Hva som skjer, det kommer av. Joakim og Luca Petersen Gishar valgte det ikke selv. Men det er her de har vokst opp. I den lille byen Tavira ved Algarve-kysten i Portugal har Norges største surfetalenter bodd siden de var et halvt år. Og det er jo malt på det marokkanske avispapiret, så det skinner igjennom. Ja, det er bra. Det var mora som er kunstmaler, som kom hit til Portugal for første gang i 1986. Barna lærte seg å sitte modell, men har nok ikke alltid vært like lette å forme. Det første jeg tenker på med barna mine, tenker jeg på to fine gutter med masse energi og morsomme å være sammen med, som sprer mye rundt seg, mye gøy. Nei, du, hold opp!
Med to aktive sønner kom interessen for å leke i havet svært tidlig. Ja, det oppdaget jeg tidlig at de var interessert i vann. Altså, de kunne ikke gå en gang. Da var de ikke gamle, og da var vi her. Og da var det bølger. Og de krabba. Da var de kanskje 7-8 måneder. Og det var bølger, og det skummet som kommer. Og, det var så, og de begge to de bare krabba så fort at jeg klarte nesten ikke å løpe etter dem. Ut i bølgene. Og da liksom skummet tok dem, og de rullet rundt. Og de bare ristet sånn på hodet da, og så tilbake igjen. De var aldri lette å holde styr på, for en mor og en far, som til enhver tid har lagt vekt på at gutta må få gjøre akkurat det som føles riktig. Nes støttet oss med surfing hele veien. Og vi er alltid med skole, til og med skole. Vi sluttet fordi surfing, og hun var helt med også. Hun sa, ok, dere kan velge pappa sammen. Så jeg kjenner mange som kompisene våre. Hadde ikke gått, ja, tror jeg. De kan ikke engang gå på stranden og surfe. De sier, nei, nei, nå må du gjøre det eller det. Det var bedre at de gjorde det enn at noen skulle tvinge dem til å gå på skolen og sitte stille og gjøre, ha teoretiske fag. I stedet for å sitte på skolebenken ble de surfere på heltid fra de var 16. Og da de var juniorer, vant de nær sagt alt. Overgangen til seniornivå har imidlertid vært tøff, og gutta har måttet øke treningsmengdene for å hevde seg i sin verdensidrett. Det betyr totalt 6-8 timer trening hver eneste dag. Det er noe som tror det er bare surfing. Det er ganger jeg føler at det er bare ekstremt hvor mye jeg gjør. Jeg blir helt svimmel noen ganger. Hva med surfing? Ja, måten jeg trener noen ganger, tennis, eller at jeg får helt svimmel etter meg. Så det er ekstremt, tror jeg. Pantin i Spania. Dette er et av stoppestedene for en av verdens mest prestisjetunge surfeserier. Konkurransene har alt fra 1-6 stjerner. Og denne 3-stjerners turneringa er akkurat der de unge talentene må lykkes på veien mot målet, som er å kunne leve av det de gjør. It's all about the waves, it's all about the heats. So what I expect from the Norwegians is to take everything they have and put it there. And well, I mean, if they win an event, their names will become much more popular. That's what surfing is about and sports. Blant seniorene i denne konkurransen er Luca og Joachim rangert helt nede på plass nummer 89 og 90 av 112 påmeldte. Veien opp og fram er lang. Men i miljøet har de allerede blitt lagt merke til. De har ju liksom, de kan ju sin grej om brett. Plus att de har ju varandra som pushar varandra hela tiden. Och där tror jag de har haft mycket nytta av varandra. De har kunnat filma varandra, de har kunnat träna tillsammans. Så där jag tror jag har varit på en, även fast de inte säger det, så tror jag det finns en liten tävlingscirkel runt om de två. Gutta skal gjøre unna den siste oppvarmingen før konkurransen. Og så langt i livet har tvillingene fulgt hverandre som skygger, også resultatmessig. Før det hele begynner i Pantin, må likevel de to innse at de som nordmenn her er sørgelig alene. Det er mange som ikke vet at det er noen norske som jo som konkurrerer og sånn. Ja, det var litt sånn surprise da, for mange. For det er ikke mye surf i Norge, eller i hvert fall det er ikke mange surfer som gjør det på sånn nivå da. Oppvokst i Tavira i Portugal er det likevel et spørsmål hvor norske disse gutta egentlig kan være. Skal vi sjekke gavene da? Hva får vi her? Oho! Julenisse. Jeg føler litt norsk, litt portugisisk.
Og så pappa har veldig mye familie fra Afrika også. Så jeg føler litt sånn afrikansk blod også. Hatt. Charlie Chaplin-hatt. De har røtter i mange land, men jevnlige pakker fra mormor i Norge bidrar muligens til å trekke dem i norsk retning. Jeg er glad hver gang jeg går til Norge. Det er litt sånn, føles, jeg føler det er litt sånn hjemme på en måte. Så. Men hvis jeg er der sånn mer enn par uker, og det er sånn kaldt, da føler jeg at jeg må også litt ut i sola og surfe og ha litt balanse. Da. Og skulle det bli for mye, er kanskje én form for balanse å beherske så mange andre språk som mulig. Sim, claro que falamos português. Yeah, everybody talks English, mate. Oui, bien sûr, on adore le roquefort. Y hablamos el español, me encanta el jabón. Salam alaikum. Ja, gutta snakker til og med kinesisk. Hæ? Vi? Kinesisk? Nei, det kan vi ikke. Do you feel like dancing? Så spørs det da, hvor norsk akkurat denne delen av livet deres er. Came in course, I got rabbit stew with red wine and herbs, fish with a bit of tuna fish grill with a bit of chaputa, I don't know what's the name in English. Litt utenfor sentrum av Tavira bor faren til tvillingene, der han driver en restaurant hjemmefra. Vi ser ikke mange familier som er sånn, sånn som det da, for vi sover alle på samme seng. Vi har aldri hatt en rom. Bare hos mamma, men hos pappa. Det ble lagt et rom, men vi har ikke brukt det for det. Det er bare ikke naturlig for oss. Katta er ny, mens stemora Sylvi kom inn i livene deres i 2002. For 8 år siden kom lillesøstra Luna til verden. I en familie som har som mål at alle egentlig skal føle seg helt like. Jeg tror jeg ikke er fader enn min venn. Used to be a father when they needed someone, you know, to do their little things, but now it's more like a friend relationship, really. Folk tror det er broren vår, storebror. Mange. Og det er bare det beste ting en far kan høre, tror jeg. La, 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 la. Pappa Bernard er selv fransk, men har røtter i Egypt og Ny-Guinea. For han er det langt viktigere hvem sønnene ønsker å bli, enn spørsmålet om hvor de egentlig kommer ifra. They are Norwegian, they have all those nationalities, but I see it more as they're still evolving, they still have a lot of country to visit, maybe other language to learn, and you end up to be a citizen of the world. That's what matters really the most. Surfinga har tatt tvillingene verden rundt, enten alene eller sammen med foreldrene. Valget av denne livsstilen har gitt gutta over 200 reisedøgn i året. So it becomes pretty natural because they are the board, they really liked it, and then they have the little sponsor, thought that they could do well, and then after that they started the championship, and it went just naturally, really. De ble oppdaget og blir nå sponset av surfebrettprodusenten O'Neill. Gutta lever av å stille opp i videoer og reklame, og mye filmer de også selv. De tjener bare akkurat nok til å få det til å gå rundt, men har fått sjansen til å leve det livet de drømte om. Jeg følte at vi hadde en sjanse på surfing, så vi bare kjørte full guff og er veldig glad at det funket. Vi kan leve fra det og ha det moro. Bare å surfe i resten av livet, vi får se. Og bare, hvis jeg kan leve av surfing, det hadde vært veldig, veldig kjekt. Ja, det er mulig å kanskje være nummer 1 i Europa, synes jeg. Det er mulig.
Å gjøre det bra i Pantin vil være et steg på vei mot målet om å hevde seg blant Europas beste. Luca er først ut av tvillingene. Fra hvert hit går bare to av fire videre. Ja, jeg vet ikke. Jeg er jo spent, da. Altså, alt kan jo skje. Det vet man jo ikke. I løpet av 20 minutter kan utøverne ta så mange bølger de vil. Men bare de to beste bølgene vil telle. Ta dem! Jeg tror han har pantet. Så går Luca opp i ledelsen og ser ut til å ha full kontroll. Jeg var først! Men så rett før slutt, mens Joakim gjør seg klar for sitt hit, får både én og to av konkurrentene høye poeng på hver sin bølge. Luca raser ned til tredjeplass. Så ergerlig, liksom. Men så nærme surf. Siste sekundene kan det skje nå. Det ene store norske håpet er ute, nærmest før det hele fikk begynt. Og jeg ledde hele hitet, så jeg følte meg ganske komfortabelt, da. Men så, ja, på slutten de to fikk to bølger hver, tror jeg. Og de klarte å snu det helt rundt. I neste hit er det klart for Joakim. Tapper jeg litt. I surfing vurderes man blant annet på stil, hvor lenge man holder seg på brettet, og hvor godt triksene utføres. Nå får vi se hva han popper den sitt der. Det er det beste i hele tiden. Når det nærmer seg 20 minutter, er også Joakim i ledelsen. Vi tror og håper at han fortsetter å bli på førsteplass. Det er de siste karakterene fra dommerne som avgjør. Kom igjen da, scores! Loser! Bra jobba! Vi deler alt, så det er alltid winner hvis den går videre. Jeg så Luca tappte på siste, det var litt sånn urettferdig for meg. Så jeg bare hadde ekstra motivasjon å gjøre det bra. Joakim gjør seg klar til neste runde. De små bølgene i Pantin har gjort ham usikker. Jeg skal bytte brett, for bølgene er ganske svake, og dette brettet funker bedre når det er sånn mindre bølger. Så jeg tror jeg kommer med den. Luca må se på resten av konkurransen. Men for han er bare det å være her også en slags seier. Så nå ruller vi. Så alle historier må ha en vendepunkt. Er du klar å fortelle om sykdommen din, Luca? Ja, det var litt vanskelig å komme seg gjennom, men jeg klarer å snakke med. Jeg begynte å bli veldig sånn kald og varm, og vondt i halsen og vondt i hodet. Og så, det var veldig hovent her, disse her. Ja, da hadde de reist veldig mye på veldig forskjellige steder i verden. Med veldig forskjellige bakterier, og altså, da var de vel sliten i kroppen, da. Da gikk han på sykehuset, og de visste ikke hva det var. Og de får sånn nye leger hver dag, så det var sånn plutselig en ny lege, og sånn, ok, vi vet ikke, og en annen sa det, og så det var veldig mye bråk. We didn't know what he was, and he was really like, comes all of a sudden, and then the hospital info, they were like, you know, we don't know what it is, and they give him the wrong prescription, they send him back home. Neglene mine begynte å bli helt svarte, for jeg trengte oksygen. Det var veldig hovent her. Og jeg hadde ikke spist på 2-3 dager, og nesten ikke drikket vann heller. Han fikk sprøyte, og pluss antibiotika. Sånn også, og han fikk kanskje 4-5 sånn forskjellige ting. Og da, det var alt for mye for kroppen, og det bare, ja, gjorde en sånn eksplosjon greie. I september 2010 ble Luca stadig dårligere, og ble sendt fra sykehus til sykehus. Og det var en dag som pappa min var der, og jeg bare sa til han at jeg vil gjerne at du skal grave et hull hjemme hos meg. Jeg vil bare dø, tror jeg, akkurat nå. Ikke sant, det er det verste det nå, barna blir syke.
Og så syk at du vet ikke hvordan det skal ende. Etter to uker på sykehus fant legene endelig ut at Luca hadde Steven Johnsons syndrom. En livstruende hudsykdom som kan utløses av allergi mot noen former for antibiotika. Først da klarte de å behandle ham. Jeg hadde mistet sånn 80 kilo. Og jeg fikk de 80 kilo, eller til og med 10, på en uke eller sånt. 7 dager, jeg var sånn, you know. It was not the right place, but that's not a little bit of bodybuilding. It went back to where it came from. Men nå kan det bra. Jeg kan bare le av det nå. Det er jeg glad. Vi er jo veldig glad for hver dag, da. Når det kommer så nært og så brått. At man må ta tak av dagen. Kanskje er det nettopp opplevelser som Lukas sykdom som gjør at de tviholder på livet som surfernes Peter Pan. I think they just never grew up. They're just big kids, like, yeah, like the rest of us. I think just being on the beach, the ocean every day, you just have so much fun. So you're never, you know, you're always with friends, traveling and just outside. And I think they just want to have fun all day long. Måler ikke hver dag. Det er veldig sunt. Holde seg ung og frisk i livet. Først etter to måneder var Luca tilbake igjen på brettet. Forholdet til broren ble viktigere enn noen gang. Jeg synes at de har bare sterkere og sterkere forhold. Det er dypere enn andre søsken. De kjenner hverandre så godt. Og de er bare bestevenner forever. Don't cry, Luca. Very emotional. Jeg kan ikke tenke meg uten sånn. Vi pusher hverandre da, på, til å bli bedre. Når, jeg skulle, når, ja, sånn når han gjorde et positivt triks, da ville jeg gjøre det også. Og jeg tror vi hadde ikke vært på sånt nivå hvis vi var ikke to. Frykten for at Luca skulle få tilbakefall slapp gradvis taket. Og hverdagene kom tilbake. Om man da kan snakke om hverdager i familien Petersen-Gisjar. Og puster inn når du går opp, og ut når du går ned. Puster ut med åpen munn. I Holmenkollen i Oslo har nemlig også ei mormor for vane å overraske. For tida er hun hekta på tai chi. Ja, de er jo ivrig på å lære alt mulig. Så de var veldig interessert. Å, du må lære oss. Så, vi vil gjerne høre. 4 til 5 ganger i året kommer tvillingene innom Norge før de igjen legger ut på jakt etter bølgene. Jeg er jo litt bekymret om for fremtiden deres, og hva skal de gjøre når de ikke surfer mer. Og nå vil de liksom bare surfe og leke. Når vi surfer, det er sånn som lek. Det er masse som kan ta det som jobb, eller vi tar det som litt på det, da. Når du elsker jobben, da er det lek. Hjemme i Portugal pleier de gjerne kontakten, også med norske venner. Og kanskje har nordmenn flest noe å lære av en livsstil, der man ikke ser fremover eller bakover, men tenker mer her og nå. Det er veldig hyggelig. Det er en sin egen måte å være på, tror jeg, en livsstil. Veldig kult. De har en egen gjeng, men de kan bare alle kjenne alle på en måte. De henger på stranden hele dagen, så det er kjempekult. I Pantin er det derimot tid for alvor, og Joakim må bestemme seg for hvilket brett han skal velge. Det spørs jeg skal se bølgen igjen. Hvis det er god størrelse, da går jeg med den der. Og hvis det ikke er størrelse, da går jeg med den der. Det ene brettet han vurderer, har han aldri brukt tidligere. Det er ikke så risky, fordi det er sånn brett, som, samme modell som han hadde før. Så det er bare... Så det kan forandre litt, men det er ganske... Basen er ganske samme. Ja, jeg er rolig. Jeg er litt nervøs da, men jeg tror det går bra. Joakim velger det helt nye brettet.
Hva skjer nå? Hva skjer nå? Ja. Altså, jeg skal skifte brettet, tror jeg. Da mister han masse tid, da. Etter 6 minutter kommer Joakim opp av vannet for å bytte brett. Han mister et par minutter. Det er helt sikkert å bli litt mer sliten. Han har nå dårlig tid på seg for å klare 2 gode bølger. Kom igjen! Der kommer Joakim. Med sånne slakke bølger. Jeg tror det blir vanskelig. Ja, den er digel! Åh, gud! Når det nærmer seg 20 minutter, ligger han helt nede på 4. plass. 5 minutter igjen. Nei! Finito, I think. Dette skal heller ikke bli Joakims dag i bølgene. Tok jo det der valget med det nye brettet, og så skiftet. Ja, og mistet den konsentrasjonen og den fokusen. Etter kun 2 runder er begge tvillingene ute av konkurransen. Jeg følte litt sånn at jeg hadde ikke finner, jeg vet ikke hvorfor det. Det var ganske, hvordan man sier, nervøs. Så jeg bare byttet brett, og så... De andre er veldig gode også, så... Men tror du de blir veldig skuffet av sånt? Ja, da har du egentlig ikke skjønt noen ting. Det er da mer i livet enn det. Det går bra. Det... Vi drar oss selvfølgelig, og så er det alt greit. Ja, det er bare å gi en liten kos, en liten klem, og... Ja, det går bra. En konkurranse er tross alt bare en konkurranse. I morgen er det atter en dag. Halla, vi to skal vise dere et arbeidsdag på kontoret vårt. Fra Portugal, the south, Faro. Ça va? Ça va. Sahuruqua. How's your day? Yes, I won't say Portuguese. Kanskje er det ikke som nordmenn flest. Men foreløpig har hverken Luca eller Joakim angret på valget de tok som 16-åringer. Sammen har de strengt tatt alt de trenger. Vi deler alt. Det er bare damer vi deler ikke. Det er det eneste, tror jeg. Damer og surferbrett. Ok, surferbrett også. Ja. Så, uansett hvor usikkert det kan være å satse på surfing, for tvillingene Gishar er det bare dette som gjelder. Nå er vi straks ferdig. Er det noe mer du vil si? Nei, jeg synes det er helt greit, ja. Jeg kan sjukke av? Ja. Tror du det gikk bra, eller? Ja, bare spent å se hva slags bilder de lager av oss. Ja, det får vi se. Ja, neste uke er det styrkeløft i min idrett. Nå et gjensyn med store revyhelter som Arve Oppsal, Aud Schønemann, Svein Wikstrøm og Leif Juster.